Har alle sammen én matboks i sekken? Ja! Jeg har to. Så bra. Vi hadde lyst til å ta med de største barna da, i barnehagen hit. Vi voksne nå er egentlig litt opptatt av å lene oss litt tilbake, sånn at vi fikk se litt hvordan ungene møtte vi møtte. Og vi, det var spennende med den tunnelen under veien. Og det var masse bær på turen, bringebær fant vi på turen. De hadde et annet perspektiv enn oss. Vi snakket litt om det når vi gikk oppover, at vi voksne vi så litt opp og kikket litt opp på trærne, for det var det vi liksom hadde fokus på. Mens ungene de var litt, hadde et annet perspektiv. De så litt ned på bakken og fant bærbuskene og det småtteriet som lå på bakken. Og så gikk vi opp til hengebøka, og da var det masse tanker rundt det. Blant annet det at de lurte på hvor bøkene var. For det var jo et bøketre. Men det er jo ingen bøker. Det er ingen bøker. Jeg synes det var sånn overraskelsesmoment når han kom under treet der, og det var jo litt samme opplevelsen som vi hadde. Det med denne godheten, den lunheten og det massive treet rundt oss på en måte som jeg tror ungene ble veldig betatt av da. Og vi ønsket jo å skape her for at de skulle få en sånn kickstart som vi ønsker også når vi skal i gang med en prosess. Og et tema. Og den bøken! Nå lukker jeg det. Hvor er bøken? Send på den nå. De kan alltid bli interessert i et tema. Det handler bare om de rammene vi setter underveis. Da. Og hva vi ser underveis. Så klarer de alltid å hekte seg på. På et eller annet vis.